blink på kronbøyd og snøret sine skøytefolk. Frikåen på plass, og elgen den kvass. Han klar til å starte hvert øyeblikk nå. Så glir han fram til streken. Ikke la deg flå. Så han i gang med tieren og kaster seg inn i svingen. Men en søm i trusa ikke god, og han kjenner at han egentlig skulle vært på do. Og når rundt tida ned, ikke over bære. Og isen glatt, og den billig, og treninga har gått så bra. Han kjenner opp i venstre låret, men svinga ikke av det gode. Og det andre runder igjen, ikke over 35. Og pusse grisen så tungt som det er, hvorfor gjør han egentlig dette her? Det jo frivillig, han vet det så godt, det gjelder bare å se og få det overstått. Det knaker i skrotten for noen år nå, han begynner å lure på om dette kan gå. Og lenderen anes i øyekroken, han stiger seg inn på den lune stoken. Og sømmen i trusa ikke god, ikke over 31-32. Rundene kom, og rundene går, begynner det raskt å nærme seg mål. Og leggene som to tons fire, og lenderen slått og startet på flir. Og det ingen runder igjen, det siste gikk på 32-35. Sitter han atter på benken, og snøret sine skøyter av.